Morgenklubben med Lovende Co på Radio Norge serverer topp 10-listen i og med at det er Kon-Tiki fredag i dag. Ting du heldigvis ikke får se i Kon-Tiki-filmen. Plass nummer 10. Kaptein Sabeltan! Det var godt. Det var morsomt. Plass nummer 9. 9,9 hester Johnson. Også på 9. plass, da, gitt. Ja. Men er det, den kan trimmes til 15. Ja da, ja. Det er bare en liten splint. Ja, det er ok. Plass nummer, plass nummer 8, ting du heldigvis ikke får se i Kon-Tiki-filmen. Plass nummer 8. Fru Heierdal. Hun var ikke med. Nummer 7. Thor Heierdal. Hæ? Han var jo med. Ja. Nei, det er skuespilleren. Og den var meta. Ja. Meta-humor, kalles det. Nummer 6. Pizza Grandiosa. Ja, den får vi ikke se i Kon-Tiki-filmen. Plass nummer 5. Dobbeldusj. De fikk jo bade og vaske seg, men kanskje ikke med, kanskje sepe, med sepe. Ja, kanskje ikke sånn. Nei. Plass nummer 4. Nina Oving. Nei. Hun er ikke med der. Ikke med i Kon-Tiki-filmen. Plass nummer 3. Kondomer. Du tolker hvordan du vil. Ja, det kan vi gjøre. Plass nummer 2. Max Manus. Nei, for det er en annen film. Ja, det er en annen film. Og plass nummer 1 på topp 10-listen du heldigvis ikke får se i Kon-Tiki-filmen. Plass nummer 1. Hundepose. Oi, oi, oi. Morgenklubben med Lovende Co på Radio Norge presenterte topp 10-listen, ting du heldigvis ikke får se i Kon-Tiki-filmen.